Da er vi stort sett ferdig med disse metodene våre. Dere har hatt oppgavegjennomgang av det. Og så har dere oppgavesett 1. Skal være klart og skal være mulig å løse. Det blir ikke gjennomgått denne uken her. Men neste, det er vel da innleveringsfristene. Og så kommer det oppgavesettet 2, 3 og 4 etter hvert som tida går frem til og med den, ja, slutten av november. 1, 2 og 3 må inn, slik at vi får registrert dere og plassert inn til studieadministrasjonen for adgang til eksamen. Noen spørsmål til oppgavene som var gjennomgått sist på onsdag? Hvis det er noen spørsmål og videre sånne ting som dukker opp, så må du bare ta det opp med meg. Vi har en tillitsvalgt her også. Hvis det er noe, så må dere si fra. Det var et ønske, hørte jeg, fra at noen ville ha opptak av disse oppgaver gjennomgangene. Men der er det vel like greit med notater, men det kan jo gå an å diskutere. Og dessuten så må jeg avklare det med hva er det kommer han er interessert i å bli tatt opp. Men det kan vi se. Det tror vi skal få til hvis det er et sterkt ønske om. Vi er nå ferdig med det metode og den knytningen som vi har mot governance-problemstillingen, slik at vi vet at vi har kjøpekraft som basis, og at vi tar det helt korrekte beslutningene på basis av at vi tenker sikkerhet her. Vi har ingen risiko, og dermed så er det vel da knytning alltid mot beste alternativ. Og det som er sikkert alternativet, det er det vi sitter og ser på da, i bankene. Derfor så har du en K-ne. Men som jeg har sagt tidligere, husk på at K skal justeres senere. K er ofte det med en, det har en forskjellig nivå på basis av risiko. Og risiko må dere passe dere for, det er positiv og negativ risiko. Risiko er ikke nødvendigvis negativ. Slik at vi må også påberegne oss et marked for risiko. Det eksisterer. Det jeg skal snakke om i dag, det går på skatt. Og det må jeg si til slutt i en slik oppsett med disse metodene, fordi kontantstrømmene endrer karakter eller utseende. Fordi at du betaler skatt av kontantstrømmen din. Og da kommer det et ekstra moment inn. Det knytter seg til avskrivninger. Fordi du får lov å trekke fra avskrivning før du beregner skatten. Men ellers må dere aldri ta med avskrivning i kontantstrømmen. For det medfører ikke utbetaling. Avskrivning er altså kun til fratrekk fordi du skal få lov å reinvestere. Det anleggsmiddelet som du har. Og det er litt viktig at dere tenker igjennom at du skal få lov til å legge disse pengene til sides for å reinvestere i nye anleggsmidler. Det vi begynte med da sist, det var å se på kontantstrømmene. Og hva det var for noe. Og vi så på et eksempel der vi også så på kapitalbinding. Det er en liten diskusjon ofte, hva som er kapitalbinding, og bare pass på her når du setter det opp. Sånn som jeg har gjort, så kan dere diskutere litt om hvor mange måneder som blir involvert her. Pass på at du hele tiden tenker sum, og hvordan du i sum binder kapital. Og det må ikke du gjøre feil, fordi det vil være helt essensielt i din investeringsanalyse. For hvis du gjør feil der, så har du ikke kapital til å overleve det første måneden før du begynner å selge varene dine. Du må ha den kapitalen her. Så den kapitalen her er like viktig som den du investerer i et produksjonsmiddel. Hvis ikke du klarer å betale det her, så klarer du heller ikke å drifte selskapet ditt. Vi satt opp det med en kontantstrøm inklusiv avskapitalen.
Og vi ser da at arbeidskapital løses opp i perioden slutt, og dette er den klassiske eksempelet. Og vi ser at akkumulert så går den kapitalbindingen i null. Altså minus og pluss akkurat det samme. Vi summerer kontantstrømmene og beregner nåverdi med en viss kapitalkostnad og beregner internrente. Jeg har gjort det veldig enkelt for meg selv. Jeg har sett opp både nåverdi og internrente, men jeg regner med at dere da gjennomfører den kalkulasjonen da, enten ved hjelp av, ja, bruk gjerne kalkulatoren deres, Excel, hva som helst, eller lineær interpolasjon. Det er like bra alle sammen, men dere må få en løsning som er omtrent liksom det der, ikke sant? Ikke ned i 10% og opp i 30%. Det holder ikke. Men jeg vet at du ikke skal treffe sånn noen lønne. Ok, vi har også sett på en oppgave som vi skal dekke da i morgen. Det som imidlertid er hovedforelesningen i dag, dreier seg om skatt. Og vi har vært enige om at vi hadde noen definisjoner av alminnelig inntekt og personinntekt og så videre. Den viktigste her i den definisjonen som vi skal gjennomføre i dag, det er jo alminnelig inntekt. I alle fall for personer. Når det gjelder aksjeselskaper, så har det kun én post til skatte for, og det er inntekter minus de direkte kostnadene, altså betalbare kostnader. Og det er litt viktig at dere ser differensen mellom personbeskatning og selskapsbeskatning. Personbeskatning er betydelig høyere enn selskapsbeskatningen. Så må dere merke dere at det her land har en viss differanse. Irland for eksempel har en veldig lav skattesats. Og det er jo derfor Bjørn Kjos er der. Vi har også hatt en del selskaper som forsøker seg å flytte fra for eksempel UK til Irland, men British Telecom, men har ikke fått lov til det. Men det kan dere lov å tenke på hvorfor det er slik. Men internasjonale selskaper og multinasjonale selskaper, det flytter seg der det er beste regimer til enhver tid. Selvfølgelig er det det, hvis de kan gjøre det. Men vi skal forholde oss til norske forhold, og vi ser lite grann på skattesatser først. Dette er da forslaget for 2015, og jeg forholder meg til det. Det er ikke ferdig forhandlet, men jeg regner med at det kommer ut sånn noenlunde. Jeg tror ikke disse satsene her blir endret, nemlig. Jeg tror ikke her diskusjonen kommer til å gå. Men vi legger merke til at skattesatsen har falt med 1%. Men det var allerede i 2014 også, etter endringen som kom fra basis, eller en regjering som kom inn på det tidspunktet. Minstegrensen har gått opp til 2015, opp med 25%. Lønnsinntekten har gått ned med 0,1%. Er det noe mer å si her da? Nei, ikke disse her lønnsinntektene. Og så ser vi at toppskatten har økt. Og da må dere igjen passe dere å skille mellom det som blir beskattet som alminnelig inntekt, nemlig personer, 27%. Men personer får noen ekstra beskattninger. Trygdeavgift, det er den lønnsinntekten. I tillegg så får de et toppskatt. Det får ikke selskapet. Så da skal jeg dekke kost personer litt annet først. Men det er jo hovedsak pensum for oss bedrifter, ikke sant? Så igjen må dere merke dere at den ligger oppdatert slide på basis av det jeg fikk nå på statsbudsjettet. Så hvis dere går inn og tar det ut, så kan jeg hente det ut direkte der. Beløp og disse rammene her, det er økt. Vi regner med en lønnsøkning på 3,3%, derfor ser du 3,3% den enkelte plass her. Derfor kommer den økningen. Noe mer, noe litt mindre. Det er ingen store endringer, og slett ingen revolusjon. Jeg har ikke gjort noen ting med avskrivningssatsene, så skal vi se senere.
Det er vel kanskje det som er enda viktigere for bedriftene som står. Jeg har satt opp et lite eksempel her på en som tjener 525.000. Antar han har null renteinntekter. Vi antar det med at han har en rente, inklusiv dette minstefradraget på 87.950, på tilsammen 165.000. Så husk på at det er ikke nødvendigvis bare renta, men renten er ca. 77.000 nå, 0,50. Så 77.050 pluss det minstefradragene er 165.000. Så alminnelig inntekt i dette tilfellet blir det med den fradragsberettigelsen som ligger der, 360.000. Det er den som er viktig at dere beregner. Så det eneste som dere må være opptatt av, det er renteutgiftene, og få det riktig plassert. Og så vet dere minst fra det. Jeg er oppgitt. Så i dette tilfellet så har vi da klasse 1, personfradrag. Nå er jo klassene nesten borte. Det er borte. Også på formue. Så du kan egentlig bare stryke klasse 1, sette kryss over det, og kalle det bare personfradrag. 50.400. Og skattbare alminnelige inntekter er 360 minus det 50.400. Det blir 309.600, og du betaler skatt på 20% av det. Det er 380.500 cirka. Så kommer trygdeavgiften opp på det. Og da må dere igjen passe dere at det er en sånn frikostgrense. Du slipper å betale skatt for det. Men har du en inntekt her på 525.000, så får du altså 8,1% skatt på det. Du får ikke noe fratrekk fra 49.000 første. Tilsammen 42.500. Og så til slutt så får du toppskatten. Og i dette tilfellet han unngår all toppskatt. Fordi den minste grensen er på 552.000. Igjen er det knyttet til brutto. Og dermed så slipper han unna alt sammen, og han betaler skatt til sammen 126.117. Spørsmål? Så har vi en tilsvarende på 825. Samme oppsette. Akkurat samme tallene. Men tallene vil jo endre seg opp med 300.000, fordi jeg har økt inntekten med 300.000. Så i stedet for 309.600, så blir det 609.600, 27% skatt. Det blir til sammen 164.000 i skatt. Så får du trygdeavgiften, 8,1% av 825, altså brutto. Så, det er 66.800 nå. Toppskatten er da 0 opp til 552.300. Så betaler du 9% mellom 552 til 885.600. Og den blir da 272.700, fordi han hadde 825, ikke sant? Så jeg bare trekker det fra. Så jeg tar 825 minus den minste grensen. Da får jeg 272.700, så jeg tar 9% da. Det er 24.500, cirka. Han har ikke mer enn 885, så det blir null. Det betaler ikke han 12%. Og bare summerer toppskatten, og total skatt for han blir 164, 66 pluss 24, 255.960 kroner. Spørsmål. Det var personbeskatningen. Og hvis noen av dere kommer til meg og forteller at dere har fått igjen penger på skatten, så kommer jeg ikke til å gratulere dere. Det er mye bedre å plassere pengene i banken enn å få en lav rente av staten. Så våkne opp. Og de som sitter og skryter at de får igjen penger på skatten, ja, det er bare flere gang. Og den gangen jeg hører fra dere, så kan dere da beregne nøyaktig hva dere betaler i skatt. I hvert fall dere begynner å jobbe. Sånn. Så den argumentet vil jeg ikke høre fra noen av dere.
Formuesskatt. 2014 og 2015. Forslag igjen. Her kan det skje noe. Vær bevisst på det. Men vi ser at grensen har flyttet fra 1 til 1,2. Og klassene er nesten borte. Men jeg har lagt klasse 1 og klasse 1 står der, og så har jeg grået ut klasse 2 nederst. Den er borte. Og da har du fått, kan du ha 1,2 millioner uten at du betaler formuesskatt. Over det, så skal du betale til kommunene 0,7% og så til staten 0,05%. Tilsammen 0,75. Det er en nedgang fra 1% etter forslaget, og 0,4% endring ned fra opprinnelig forslag i 2014. Så det vil nok en del merker, og den som merker det mest er helt sikkert bedriftene, fordi bedriftene er jo den som betaler utbytteskatt for eierne. Fordi de leverer utbytte til eierne for rett og slett å få betale den formuesskatten, de som sitter med aksjer, ikke sant? Så argumentasjon som du hører fra journalister og så videre, er av og til litt mangelfull. Så de som sitter og eier aksjer i dag i norske selskapet, har da full formuesbeskatning av de aksjene. Og da, som sagt, det er vel stort sett bedriftene som betaler utbytte for at de skal klare å betale det. Jeg skal vise det etterpå. Gi et lite eksempel her etterpå. Vi har også dette med oss, den samme i klasse 1 der. Men klart, hvis du er to personer og gift, så er du i klasse 1 begge to. Jeg vil likevel anbefale dere at hvis dere er to personer som skatter, så må dere flytte formue slik at dere klarer å utnytte den nedre grensen på 1,2 millioner. Må ikke sette hele formuen på en person, ikke sant? Sett den på begge to slik at dere får nemlig 1,2 millioner begge to. Så summen av dere er 2,4 millioner. Men passe på at det får ikke dere. Det må dere passe på selv. Selv om det ser det skal passe det på for dere, så gjør ikke det. Det tror jeg, må ikke tro på at det blir løst der. Ok. Pass på å gjøre det selv. Da er den sagt. Spørsmål til formuesskatt. Her kan det skje endringer, som sagt. Så har jeg satt opp et liten eksempel på skatt og finansiering på basis av disse forslagene. Og da legger dere merke til at bruttoskatten for en person er 20,1%. Den er 20,20 på alminnelig. Den er 8,1 på trygdeavgiften. Og maks 12% på toppskatten. Dermed så er det totalt sett maks muligheten å betale 47,1. Hvis du da betaler 25% merverdiavgift, så er du oppi altså 73% skatt. Ja. Så det er ganske kraftige konklusjoner av den der. Ganske kraftig skattlegging av norsk forbruk. Bare pass på det. Forbruk. Så til forbruk etter skatt og rente. Se på den case 1 vi hadde på 525, så har han 26 000. Jeg har først regnet ut helt ut hva dette vil bety for hele året. Han som hadde 525, han har 321. Han som hadde 825, har 491. Så der er bare en differanse på 170, og ja, cirka halvert. Og norske skatte, den progressive beskatningen. Og 41 000 per måned til forbruk. Case 3, da har jeg tatt med meg, han har 825 000, kan. Han har samme nivå der på 491 990, men la oss da anta at han har 50 millioner i formue. Hadde han hatt 100,
snart null. Så hvem betaler skatten? Ja, det er ikke personen. Det er bedriften. Ellers er han konkurs. Og det er vi i hovedsak. Derfor det er blitt diskutert om at formuesskatten skal litt ned. Til og med bort. Det vil jo medføre kanskje at ikke alle som sitter og har aksjer, men har mye eiendom, kommer gunstig ut også. Men der har skjedd en endring. For på endringen på boligbeskatningen så har ligningsverdien steget kraftig. Det går også inn i formuen. Har du en sekundærbolig, så har du blitt enda mer trykk på deg. Så har du to boliger også. Så her ser du en som har formue på 50 millioner. Han kom altså fra 40 000 i måneden. 41 000 til 10 000. Nå får han rente på disse her. Hvis du skulle tenke deg gjennom, så må du tenke gjennom at kanskje han har aksjer. Får han rente på aksjene? Nei, ingenting. Det er bare en formue. Det er bare et papir. Det er ingen penger. Så det får dere tenke litt på hvordan den effekten er. Så får dere ta en vurdering på det. Det jeg likevel skal bare merke meg først, sånn, pass på dette med først mellom finansregnskap og skatteregnskap. Ta det momentet med oss. Det er noen spesielle regler som er knyttet til dette med debitorer. Hva du kan sette opp på tap og slike ting. Så det er nevnt i alle fall. Jeg skal ikke gå inn så veldig nøye inn i det. Men ha det med dere. Der du har en sånn faktortal. Ta det med meg også en liten moment. På at generelt har vi dette forholdet. At renten etter skatt er renten før skatt ganget med 1 minus S. Altså for et selskap. Og det betyr, da du kan tenke at bedrift har for 1 krona, så ser du at for en 10%, så hvis du da har skatt på 20%, så vil renten etter skatt være på 7,2. 7,3 blir det. Unnskyld. Jeg har satt her 28, men merk dere da at det er falt ned til 27. Så det betyr at i dette tilfellet så er den litt høyere enn 3,6% per år. Dette gjelder generelt for bankinnskudd og obligasjoner, men for realinvesteringer så blir ikke det slik. Det skal vi se på straks. Så merker vi også at det er noe som heter aksjonærmodellen for personlige skattytere. Det er noen skjermingsfradrag og slike ting. Slik at hvis du har stor egenkapital i bedriften din, så får du mer skjerming enn dersom du har lite egenkapital. Vi skal ikke dekke det så veldig grunnig. Men merk dere at det eksisterer også mot privatpersoner. I tillegg så er jo det fullt mulig å tenke gjennom hvordan du organiserer selskaps... Hvordan du eier disse selskapene. Det er veldig mange som har et eget holdingsselskap oppå, og så betaler det utbytte til holdingsselskapet. Når du betaler det internt sånn utbytte til et annet selskap, så er det skattefritt. Men du må betale formuesskatt av det holdingsselskapet. Så hva du kommer til syvende og siste, er derfor en gode skatteadvokat hjelper deg med. Men det er klart, her er det viktig med gode beslutninger også. Og ingenting vi snakker ikke om lovlige ting. Ja. Det er fullt lovlig. Men her er gitt et lite eksempel på også hvordan du kan gjøre det. Men som sagt, dette er ikke så vesentlig for oss.
Et lite eksempel på skjerming. Det er bare et lite tall. Men alt er avhengig av hva du har i egenkapital i bedriften din. Og du får skjerming på basis av det. Men dette blir ikke fokus fra min side. Men vær bevisst på at det eksisterer. Her er bare en kostpris. Og det er det med det du har kjøpt aksjene for. Altså historisk. Det at du bygger opp egenkapitalen din ved å tilbakeholde overskudd, det bygger ikke opp skjermingsfradraget. Derfor så er vi tilbake igjen til det vi skulle begynne på. Jeg tenkte jeg skulle vise dere den der før jeg gikk inn i selve realinvesteringen. For det er en del ungdom som sitter her. Og det er boligsparing for ungdom. Og jeg kan vise dere hvor høy og hvor god avkastning det blir på det. Og derfor så har jeg et ønske om at dere tenker gjennom og sparer pengene deres der. Fordi det er vel en av kanskje beste spareformene jeg ser for meg for dere per i dag. Så BSU, det er boligsparing. Og det oppnår fradrag i skatt på 20% av beløpet som plasseres på BSU-konto i innenlandsk bank. Det vil si at legger du inn 20.000, så får du 4.000 direkte fradrag i skattene. Så hvis du for eksempel tjener 60.000 med en sommerjobb, og jeg foretrekker ut alle studentene av sommerjobb og har full og kun fokus på sine studier. Jeg kan ikke se noen annen vei å gå for hvis dere skal få til fornuftige resultater. Ellers så vil dere slite, vil jeg tro. Så det at dere har full fokus på studien deres og har en sommerjobb, så kunne jeg si det slik, går dere inn med BSU i tillegg, og det tjener 60.000 i løpet av et sommer, så skal dere slippe betale skatt, selv om bare minstefradraget er på 50.000. Og det, hvorfor det? Jo, på grunn av boligsparingen. Så den går til 33 år, boligformål, maks 20.000 per år, 150.000 totalt. Vær med på å bygge opp egenkapitalen deres for å investere i bolig. Og det, jeg har et lite eksempel her da, med 4,6% rente. Jeg mener den har falt lite grann i det siste. Han er på 4,3. Men i alle fall har jeg sett sparebankene her rundt omkring som har det. Jeg tror fortsatt det er noen som har 4,6% rente. Jeg har bare sagt at hvilket som helst ord dette her, det er ikke viktig. 20.000. Følger reglene som eksisterer. Legg merke til at jeg legger inn da i 6 år, 20.000. Tilsammen så blir det 20, 40, 60, 80. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Ja, det blir kanskje, men du har altså mulighet for 150. Du sparer dem hvis du har inntekt, da. Sparer du skatt på 4.000. Du kan trekke det direkte fra på inntekten din. Men du får skatt på disse 20.000 som du setter inn. For det er renteinntekten. Så det må vi ta hensyn til, slik at det første 20.000 får du 250.000. Etter to år så er du 40.000, og da går du opp i 520.000. 520.000. Og så går du opp i 60.000, da har du 793. 80.000, 1068 og så videre for renteinntektene. Nå totalt sett blir det en kontantstrøm som angitt her. Og du har totalt sett inne på den kontoen der 133.555. Skal vi se, 20, 40, 60, 80, 100. 120, 140. Uttak, 151.000 kan du ta ut. Da får du minus, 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 og så får du utbetalt 133.555 etter du har trekt fra den du har satt inn på siste året. Ikke sant? Minus 20.000, så kan du ta ut 151.000. Det kan du da bruke. Pass på at du kun bruker det til boligformål. Du kan ikke begynne å kjøpe deg en bil for det der. Ok, hva blir avkastningen? Ja, i dette tilfellet, hvis du tar den kontantstrømmen, tar internrenten på den kontantstrømmen,
så er den 8,44%. Altså nesten doblet. Det finnes ikke bedre investeringsalternativer, bare dere. Du kan jo begynne å plassere i aksjer, men da begynner du å ta risiko. Jeg har akkumulert summene i den siste tabellen nedenfor. Og sett på skatt og alt mulig sånt, renta. En avkastningsberegning, internrenten av kontantstrømmen, er 844,12. Og den siste, nederste der, er jo da bare satt inn i et regneark, liksom. Men det er noe du bør se på, og så sjekk at internrenten min er riktig. På 8,44% på basis av det som jeg har sett i den tabellen midt på siden. Jeg tror jeg også satt opp hele kontantstrømmen. Der ligger den. Ser du minusene, og så pluss til slutt. Og da legger dere merke til at minus er ikke noe problem, så lenge du har minus først, og så pluss til slutt. Da skifter den akkumulerte strømmen kun én gang, ikke sant? En internrente. Det samme med et lån, du får utbetalt pluss først, og så minus etterpå. Internrenten av det, det er effektiv renten. Men den akkumulert sett, så skifter han kun en gang. Da skal dere merke dere at du låner et beløp på 800 000, så betaler du vel tilbake nesten over 1 million. Det kan dere sjekke selv. Spørsmål til den der? Igjen så er ikke dette her noe sånn spesielt pensum. Det som, jeg skal ikke gå inn på den der for mye skatten og lovlige omgåelser, men det kan dere lese selv, ved at dere for eksempel investerer i eiendommer. Og det er jo mange som gjør det. Men husk på at den fordelen er i ferd med kanskje å avta. Og spesielt nå som ligningsverdiene begynner å bli justert. Jeg har også tatt med meg en liten problemstilling som dere studenter har, enkelt av dere, hvis dere har for mye. Frøken Andresen har et slikt problem. Du vet ikke hvem vi snakker om da. Det blir ikke enkelt for hun å unngå den formuesskatten. Det vi i midlertid skal ha fokus på, er det her. Og det er realinvestering. Dette er pensum. Og det jeg begynner litt forsiktig med, det er å tenke gjennom hva er en saldoavskrivning. Og det er det som foregår i Norge. Og saldoavskrivningen må vi definere først. Og derfor så setter jeg bare opp hvordan jeg beregner det. Så avskrivningen er rett og slett et anleggsmiddel kjøpt. Vi kaller det vel U0. Og der får du lov å avskrive en saldo på basis av saldo. Så hvis du har en tenkring, en slik figur som det her, og du har tid her, så har du verdi her i kroner. Så vil du si at hvis du investerer den for U0 her, så vil du ofte se at du får en slik effekt som det her. På saldo. Og dere legger også merke til at denne kroma tilsvarer nå verdifunksjon. Nå skal vi se. Nå bruker vi samme egenskaper, og vi skal benytte oss av den egenskapen som er. Først så legger vi merke til hva som står, at et hvilket som helst står, avskrivning i år T, er det foregående, ganget med 1 minus avskrivningssatsen. Eller saldoavskrivning, ja. Så igjen, pass på at avskrivningene faller der med et tall mindre enn 1, ikke sant? Derfor får du den krommingen. Nåverdien av den da,
Det er en sånn, faktisk en sånn evigvarende form av perpetuity. Men legg merke til at det her vekser han ikke. Men minus G. Denne her er en kostnad, så her får du pluss avskrivningssatsen. Under brekkstreken. Dermed så får du en avskrivning i år 1. Og da legger vi merke til at det står AV. 1 der. Og så en perpetuity som har knyttet seg til K. Pluss den avskrivningssatsen. Og det er nåverdien av avskrivningene. Og da legger jeg også merke til at en avskrivning vil aldri gå til null i en sånn teoretisk verden. Den vil alltid ha et beløp større enn null. Han kan gå mot null, men han vil aldri forsvinne. Nå er det jo overgangsregler, eller sånn avslutningsregler, som sier at når beløpet, eller restverdien, er under 15 000, så kan du restavskrive. Men, la oss bare se på et lite eksempel. I vårt tilfelle, hvis du kjøper det for 100, avskrivningssats 30%, og K er lik 8, så kan jeg beregne avskrivningene fortløpende. Så den første året så er 100 ganger 0,3. Hva er det neste år? Ja, da igjen passer på at du trekker fra avskrivningene, slik at den er nede i 70, og så ganger du 0,3 igjen. Men da ganger du 70 med 0,3. Og du ser da at avskrivningen avtar for hvert år som går. Derfor så får du den formen her. Det var 4 som falt fra 30 til 10. Så han faller ganske dramatisk i starten. Så vil du ikke se at han blir mindre og mindre at han faller. Du ser at kurven der blir flatere og flatere. Men det sier vel seg selv. Så det vi tenker oss da, det er følgende oppsett. Der vi tenker oss en inngående balanse i det. Der vi har U 0 først. Og så får du avskrivningene med en restverdi. Og UB-en blir jo IB-en, ikke sant? Så det ser dere, finner dere igjen, at UB foregående år blir IB neste år. Og så B-en passer på at du hele tiden beregner deg frem til hvordan du finner den neste. Og da legger dere merke til spesielt den i midten og den potensregningen som ligger der. For der finner dere restverdi. Den går da til år N. Her kan den nesten være liggende 8-tall, fordi den går egentlig til uendelig uansett. Hvis vi da overser den regelen om at du kan restavskrive. Merk dere også at bokført restverdi er den første ledda av midtkolonnen. Så hvis du ser midtkolonnen her i år N, så vil du ikke se at den vil da bevege seg hele tiden opp til U0 ganger med 1 minus avskrivningssatsen. Altså 1 minus avskrivningssatsen, og hvor mange år frem vi går. Går du 5 år som står her, så er det 1 minus 0,3 for eksempel opphøyd i femte. Så det er 0,7 opphøyd i femte. Det er restverdien. Og restverdien av et slik andringsmiddel er alltid viktig når du skal beregne skatt. Og ikke bare avskrivningssatsen. Du skal også beregne avskrivning. I vårt eksempel, for eksempel, restverdi år 4. 24. Gå tilbake og se i tabellen deres foregående som sier at det stemmer. Bruk av uendelig vekstreg gir også nåverdien av avskrivningene. Så hvis du tar for eksempel 30, og så tar du K, og så legger du til 0,3, så ser du 78,95. Hvorfor er ikke den 100? Ser dere det at hvis ikke bedriftene viser positive resultater, så er det per def konkurs.
Det er nødt til å vise positive resultater. Ellers er det konkurs. Og det er på grunn av salgsskrinningen. For de får ikke full effekt. De får kun, i dette tilfellet, avskrive 78. De får altså kun effekt 78 på avskrivningene, ikke 100. Dette er en litt interessant betraktning, for det, hvor store må disse overskuddene være for at de skal klare seg? Det er jo en annen sak. Spørsmål? Da er veldig mye sagt her. Jeg tror det er bare eksempler som står her. Avskrivninger. 4-5, restverdi, restverdi. Sjekk! Og prøv å forstå det. Det er ikke spesielt vanskelig. Det er bare en sånn regel som skal følges når du skal avskrive i skatteregnskapet. Så husk på at det er skatt vi snakker om. Og det er skatteregnskap. Og det er derfor vi finner frem til hva skatt bedriften skal betale. Og det er ikke noe annet vi gjør. Vi går ikke inn i andre analyser enn det kun det. Pass på avskrivningene. Jeg sa en sats på 30. Her er reglene for størrelsen. Og vi legger merke til i hovedsak så ligger da, det er noen sånne kontormaskiner og slike ting som er lett å forbruke opp i 30%. Goodwill og vogntog og personbiler og slike ting i bedriftseiendom er 20%. Skip, fly, bygg og anlegg og forretningsbygg. Og igjen så må dere passe på at disse reglene her er mer viktige for det, for avskrivningsregler, enn nødvendigvis skattesatsen. Så legger vi også merke til at det er 15 000 som er regelen, så kan du restavskrive. Vi legger også merke til at frem til og med det, ATD, så kan du operere med samlekonto for samtlige, og det som inngår det. Men har du for eksempel et skip, et fly, bygg og forretningsbygg, så må det egne kontoer til på hver enkelt av dem. Da må det føres separate konto. For det som kan regnskap. Legg merke til også at sånne bygninger med enkel konstruksjon, sånn som brakker og slike ting, det kan avskrives da med dobbelt så høy sats som et mer sånn langtlevende anleggsmiddel eller forretningsbygg. Så jeg, kanskje en skal tenke gjennom det når en bygger. Og ikke bygge slik som statsbygg. Spørsmål? Nå skal jeg begynne litt forsiktig. Bare ta en kort av den første trykket som vi har. Og det sier at vi kunne ha oversett hele dette problemstillingen hvis jeg har fått lov til å momentant avskrive, altså øyeblikkelig avskrive alt jeg investerer. Men merke dere at dette har ikke jeg lov til. Men jeg vil vise det til dere likevel. Og da vil jeg se faktisk det at resultatuttrykket før og etter skatt er lik. Men hvis dere ser nå, hvis jeg får lov å momentant avskrive, så legger dere merke til at staten betaler umiddelbart, S gange U0. Jeg kjøper det for U0, men på grunn av å ha en skattesats jeg får direkte avskrive, så får staten betale dem med S gange U0. Det skjer umiddelbart. Så internrenten sier det at U0, 1 minus S altså, jeg må betale kun 1 minus S av det. Staten har betalt S. Så skal jeg vurdere det i forhold til min inntjening. Den betaler jeg full skatt av. Og da får jeg avskrivningen senere. Jeg får momentant avskrive, ikke sant? Så jeg får ikke avskrivningene i summetegnen. Jeg får
avskrivningene med momentan avskriv. Så derfor så 1 minus S. Foran, like steinet, og ingenting med avskrivninger i summetegnet. Og jeg tar 1 pluss R opp her i T som den klassiske formelen er, og jeg bruker R der, fordi det er etterskatt. Og ikke K. Legg da merke til at hvis jeg da deler på 1 minus S på begge sider, det er lov til, så forsvinner 1 minus S. Og jeg står tilbake igjen med U0, med den samme som den har stående umiddelbart overfor. Med andre ord, R er lik R etter skatt, er lik P før skatt. Så hvis jeg har fått lov til å momentant avskrive, så har ikke dette fått noen effekt i hele tatt. Men dette har ikke jeg lov til. Så nå må jeg ta det på en ordentlig måte. Da får dere en pause, ikke sant?